Nå går vi løs på den eminente rekken av hovedinnledere som vi har invitert til denne konferansen. Det folk som på ulike måter har markert seg sterkt i denne debatten allerede, og som har sine klare budskaper. Den første vi inviterer Rune Slagstad. Han professor ved Senter for profesjonsstudier ved Høgskolen i Oslo Akershus. Han vel kjent for de fleste, jeg tror, gjennom publisering gjennom mange år, gjennom aktiv deltakelse i samfunnsdebatten. Han skrev for en del år siden en bok som gjorde furore, som heter... hva var det de heter igjen da? De nasjonale strategene var denne her. Hvor han beskrev de store menn og kvinner i norsk samfunnsliv som har vært med å forme dette landet. Nå, det siste, har han snakket vel så mye om de skjulte strategene. De ansiktsløse byråkrater og konsulenter som ligger bak og planlegger dette samfunnet for oss uten at vi kjenner til dem, uten at vi har valgt dem, men som likevel har stor makt. Jeg har en stor glede å be deg komme fram, Rune, og kaste lys over disse skjulte strategene våre. Vær så god. Siden slutten av 1970-tallet har jeg vært vitne til det noe
noe paradoksalt i norsk sammenheng, på den ene, på det økonomiske feltet, en gradvis deregulering, på det kulturelle felt, en motgående bevegelse, en gradvis re-regulering. Kulturfeltet er i økende grad et underlagt politisk styring, en byråkratisk styring med et visst politisk akkompagnement. Ikke slik å forstå at byråkraten har handlet mot politikernes vilje, for politikerne ofte på dette feltet ikke har hatt noe betydningsfull egenvilje. De er snarere blitt en slags saksbehandlere for politikkutformende byråkrater, som i tilfelle nytt Nasjonalmuseum, den viktigste kunstpolitiske reform på lang tid. Perspektivet her har vært stordriftsfordel ved en fusjon av Kunstindustrimuseet, Nasjonalgalleriet, Arkitekturmuseet og Samtidsmuseet i ett anlegg. Med bakgrunn i den såkalte ABM-meldingen om arkiv, bibliotek, museum 1999-2000, ble prosjektet initiert av en avdelingsdirektør i Kulturdepartementet som en rent administrativ reform, fusjon. For øvrig samme avdelingsdirektør som hadde utformet ABM-meldingen. Byråkraten bak prosjektet, han har et navn, Stein Segård, skyr offentlighetens lys. Han opplatter aldri sin munn om de han i departementale påtegninger kaller sin masterplan. De fagansatte blir i all hovedsak ikke rådspurt om museumsfusjonen og har vært overveiende imot. Det er et byråkratisk påfyll med minimal forankring i fagmiljøene, mens stortingspolitikerne har spilt statistrollen. Da museumsfusjonen nådde offentligheten, var den i realiteten allerede avgjort. Så er det slik i dagens Kultur-Norge at den mest betydningsfulle kulturpolitikk drives med basis i anonym byråkratmakt, som er uten faglig og vitenskapelig forankring, og som skyr en offentlig samtale. Da regjeringen i 2009 gikk inn for nybygg på Vestbanen, var kostnadene anslått til 3,5 milliarder. I den nylig fremlagte stortingsproposisjonen, fra kort tid tilbake, er beløpet økt med nesten 2 milliarder, til 5,375 milliarder kroner. Selv med en slik drastisk økning i de foreløpige kostnadene, unnlater departementet å vurdere det langt mindre kostnadskrevende alternativ som vil være samsvar med anbefalinger fra museumsfaglig ekspertise med tyngde, nemlig å bygge et rent samtidskunstmuseum på Vestbanen i kombinasjon med rehabilitering av Kunstindustrimuseet og Nasjonalgalleriet, begge spesialtegnede bygninger av høy arkitektonisk standard med åpenbar kulturhistorisk symbolverdi. I regi av Kulturdepartementet med lojal bistand fra Nasjonalmuseets direktør er vi vitne til en offentlig iscenesettelse av en makeløs historieløshet, samtidig som de inviterer til et gedigent sløseri med offentlige midler, stikk i strid med regjeringens egen besvergende retorikk om kostnadseffektivisering. Et kapittel for seg er den store sykehusfusjonen i Oslo, Oslo Universitetssykehus. En fusjon av fire store sykehus, Radiumhospitalet, Rikshospitalet, Ullevål og Aker. Parallelt med overføringen av en del av pasientgrunnlaget til Ahus, skulle Oslo-sykehusene smelte sammen til ett stort nytt sykehus, og alle lands- og regionsfunksjonene i løpet av noen få år samles på Gaustad. Med forventning om snarlig samlokalisering ble det innført en helt ny organisasjonsstruktur i sykehusene. Klinikker, avdelinger og seksjoner ble organisert på tvers av geografiske lokalisasjoner. Den nye styringsmodellen skulle gi mulighet for bedre samordning av tjenestene, avvikling av dublerte funksjoner og derved bedre tilbud og betydelig innsparing. Slik er det ikke godt. Oslo-prosessen med dens diffuse vitenskapelige forankring virker som et ganske ideologistyrt reformprosjekt, der man ukritisk har sluttet fra det industrielle produksjonsfelt til det medisinske helsefeltet. Det er et prosjekt som er drevet frem over et styringsbyråkratisk miljø med liten sans for en åpen, faglig begrunnet debatt. McKinsey hadde anslått det årlige gevinstrealiseringsbeløpet ved fusjonen på 8-900 millioner kroner. I dag har gevinstrealiseringsmaskinen Oslo Universitetssykehus et akkumulert underskudd på over 3 milliarder. Da fusjonsplanen passerte Stortinget vinteren 2008, det sier passerte, var politikerne, slik Jan Bøhler, Arbeiderpartiets fremste helsepolitiske talsmann på det tidspunkt, har bekreftet i ettertid, ingenlunde klar på rekkevidden av sin tilslutning. Helse Sør-Øst fattet i november 2008 det endelige fusjonsvedtak, til tross for betydelig skepsis, unntatt i toppsiktet mot vedtaket.
dels fordi jeg mente stordriftsgevinstene var urealistiske, dels fordi det faglige og organisatoriske underlaget var alt for dårlig utredet. Det sentrale underlagsdokument hadde McKinsey som sentral premissleverandør. Påløpt i konsulenthonorar for hovedstadsprosessen har siden 2005 vært ca. 3 milliarder, hvorav atskillig hundretalls millioner er gått til McKinsey. Det har vært vanlig å anse forvaltningen som premissleverandør for politikerne. Oslo universitetssykehus illustrerer en tendens som ingen er ny, men åpenbart i sterk ekspansjon. Nemlig den private konsulentbransjen som premissleverandør for den offentlige forvaltningen. Det er ganske tankevekkende og dypt foruroligende når disse utvilsomt overbetalte og faglig sett urimelig selvbevisste med McKinsey-konsulenter og andre agenter beveger seg et skritt videre fra posisjonen som premissleverandører til også iverksettere av den politikk de selv har foreslått. Denne vendingen svekker ikke bare ytterligere det som tidligere var en faglig fundert byråkratmakt til fordel for en konsulentmakt, hvis faglig innsikt er særdeles uklar. Den utnevner samtidig den samme nye maktfaktor både til bok og adressat. I mars 2011 ble Odd Kristoffer Hansen, via Bente Mikkelsen, den gang direktør for Helse Sør-Øst, plassert som nestleder i styret for Oslo Universitetssykehus. Hansen var gjennom mange år sjef for McKinsey Norge, og omtales gjerne som gudfaren i McKinsey-miljøet. Vel et halvt år senere gikk Hansen ut av OUS-styret, da Hansens navn og rolle dagen før var blitt offentlig kjent via en kronikk i Dagbladet. Det er ikke mitt inntrykk at det ideologiproduserende McKinsey-folket hører til det åpne samfunns fremste agenter. Heller ikke det er lett å forstå hvorfor en så sterkt utbygget og høyt kvalifisert forvaltning som den norske skal måtte lene seg så sterkt mot konsulentbransjens halvkompetanse. Felles for disse to eksempler, museumsfusjonen og Oslofusjonen, er for det første fagfolkenes marginalisering. For det andre, politikernes abdisering. Tilbaketrekning. Og for det tredje, en gjennomgående ansvarspulverisering. Det siste, ansvarspulveriseringen, ble instruktivt illustrert på et debattmøte om fusjonen av Oslo Universitetssykehus i Litteraturhuset i Oslo i forrige måned. Etter kritiske innlegg av panelets to politikere, Jan Møhle og Michael Tetzschner, som bekreftet at politikerne i denne prosess var satt på sidelinjen av helsebyråkratene, innledet direktøren ved Oslo Universitetssykehus, Bjørn Erikstein, sitt innlegg med å si at han ikke kunne kommentere politikernes kritikk av prosessen, siden han var blitt direktør i 2011 og ikke kjente prosessens historie. Da Erikstein i debatten ble minnet om at han som direktør i Helse Sør hadde vært med på utformingen av de sentrale strategidokumentene, og at han fra 2007 til 2011 hadde vært ekspedisjonssjef i Helsedepartementet med ansvar for nettopp spesialisthelsetjenesten, vil han ikke høre mer snakk om den saken. Det er et foruroligende eksempel på erindringsforskyvning på toppnivå og på ansvarsfraskrivelse av en direktør på landets største sykehus. For det brede gjennomslaget for den nye målstyringsideologi i det norske system, som jo da skal det New Public Management, har konsulentselskapene spilt en viktig rolle. Linn Herling har i sin studie fra etat til konsern fra 2009 sammenlignet endringen i norsk telekommunikasjon med elektrisitetsforsyning og jernbane for perioden 1970 til 2006. En aktørgruppe som trer klart frem ved Herlings sammenligning av de tre sektorer er konsulentbransjen. Ikke minst i tilknytning til innføring av den nye styringsideologien. En gjennomgående hovedrolle spilte konsulentfirmaet Hartmark Iras, men også McKinsey og etter hvert Econ, Senter for økonomisk analyse,
opprettet i 1986 av en sosialøkonomisk kvartett med Kjell Roland i spissen. Den nye styringselite på sosialdemokratisk hold samlet seg gjennom 1990-tallet og utover det i Ekholm, med Jens Stoltenberg, Rune Bjerke og Jonas Gahr Støre som styreleder, den siste som arbeidende styreformann. Forskjellen fra det ideologiske tenkeloft Arbeiderpartiet holdt seg med noen år tidligere under ledelse av planøkonom Per Kleffer, er tankevekkende. Ekholms politikkutformende rolle i 90-tallets transformasjonsperiode er åpenbart underbelyst. Ekholms rolle i og utenfor Arbeiderpartiet ved delprivatiseringen av Statoil ligger i halvmørket, ikke helt mørkt, men halvmørket. Det samme gjelder senterets betydning som ideologiprodusent frem mot Stoltenberg-regjeringens lansering i 2000 av programmet for modernisering av offentlig sektor med sykehusene som et nøkkelelement. Et program som ifølge Arbeiderpartiets ledelse den gang innvarslet det de kalte en revolusjon av offentlig forvaltning. Kommunikasjons- eller PR-rådgivende kan knapt i noen rimelig forstand kalles strateger. De har ingen klar forestilling om hvor det norske samfunn skal bevege seg hen. Snarere dreier det seg om høyt betalte agenter for ressurssterke samfunnsgrupper. De utgjør ikke nok en stor gruppe, men de øker i antall. Et av de nye firmaene er First House, opprettet i 2009 av en tidligere høyrepolitiker som var kommunikasjonsrådgiver i Sparebank 1, samt tre arbeiderpolitikere med fremtredende posisjoner i regjeringsapparatet: Jan Erik Larsen, statssekretær ved Statsministerens kontor, helseminister Bjarne Håkon Hanssen og hans statssekretær Kjetil Lindseth. Bjarne Håkon Hanssen har uttalt at etter toppolitikken for ham var uaktuelt å vende tilbake til hans opprinnelige yrke som lærer for ungdommen. Hanssen fant det langt mer innbringende å lære opp næringslivets aktører i hvordan de kan få politisk innflytelse, såsom det private barnehageselskapet Espiva, i hovedsak eit av det finske investeringsselskapet Capman, med sete i skatteparadiset Guernsey. En av Hanssens første oppgaver i First House var å bistå Espiva i selskapets bekjempelse av barnehagepolitikken til den regjeringen selv var utgått fra. Sommeren 2010 la regjeringen frem et lovforslag som ville motvirke urimelig uttak av avkastning på investert kapital, samt innføre såkalt hjemfall på offentlig finansierte barnehagebygg. Det vil si rett for kommunene til å kreve at barnehager der driften opphører skulle tilbakebetale verdier akkumulert for offentlige tilskudd eller foreldrebetaling. Hjemfallsordningen ville innskrenke muligheten til å bygge opp kapital gjennom eiendom, noe som er en sentral strategi for barnehagekonsernet. De kommersielle barnehagene anførte av Private Barnehagers Landsforbund og Espiva, sekundert av Bjarne Håkon Hanssen, godt sekundert kan man si, laget betydelig oppstyr. I en høringsuttalelse truet Espiva med å nedlegge 6500 barnehageplasser om forslaget ble gjennomført. I oktober 2011 la regjeringen frem et nytt lovforslag der utbyttereguleringen var svekket og hjemfallsordningen tatt bort. Om sin oppdragspolicy skriver First House på sin hjemmeside: First House arbeider i utgangspunktet ikke for politiske partier. Citatslutt. Bjarne Håkon Hanssen må sies å opptre helt i samsvar med dette programmet. Når Hanssen uttaler til Dagbladet at han ikke ser noen problemer ved det at politikerne går over til PR-bransjen, har han selvfølgelig helt rett. Det er egentlig ulovlig ved det. Jeg bør kanskje ikke overvurdere PR-agentenes gjennomslag i det politiske systemet, særlig ikke om pressen gjør sin jobb. Men i noen tilfeller vinner de altså frem, som nevnt, med sin mer eller mindre skjulte lobbying. Ikke minst sier det beskrevet at Silje er en av landets fremste politikere om hans dømmekraft og integritet. Det hele vitner om en bedrøvelig forvitring av den politiske kultur, også i det parti som en gang ble kalt ørnen blant partiene. Denne trøstesløse Hanssen-erfaringen bør kontrasteres med en annen politisk erfaring fra senere tid. I ukene etter 22. juli opplevde de utøvelsen av et suverent politisk lederskap som visste å mobilisere en reelt eksisterende demokratisk
demokratisk samfunnsånd mot terrorismens stumme vold. Atskillige håpet i dette å se et varsel om politikere som ville ta politikken tilbake, også utover unntakssituasjonen, og ikke la seg redusere til iverksettere av sektorbyråkratenes mange omorganiseringsprosjekter. Gjørv-kommisjonens rapport kan leses som en konstatering at det nå har vært nok byråkratisk outsourcing av politikken. Politikere skal føre, ikke la seg føre. Vi har alt for mange skap-politikere. Det trengs skapende politikere som evner å tenke langsiktig og prinsipielt, og ta på alvor den erfaringsbaserte kunnskap fagfolk og andre folk bringer i det offentlige ordskiftet. For demokratisk politikk skal være noe mer enn en registrering av offentlige mening hvert fjerde år. Legeoppropet «Ta faget tilbake» har en tilsvarende retning. For et helsevesen som oppbeveres av engasjerte fagpersoner og ikke lydige funksjonærer for å bruke regelen Førdes ord. Det har ikke vært for mange leger eller annet helsepersonell for den saks skyld som i det offentlige rom har artikulert motstand mot det medisinprofessor Olav Hilmar Iversen allerede på 1970-tallet diagnostiserte som byråkratitis. Denne slow virus sykdommen som kalte det, arter seg ifølge professor Iversen slik: når en byråkrat gjør en feil og fortsetter å gjøre den, blir feil regjeringens nye politikk. Professor Iversen slapp selv å oppleve den byråkratitis-epidemi som siden har rammet norsk helsevesen. Legeoppropet viser til en ny konfliktlinje i samfunnsstriden, der helsevesenets tradisjonelt stridende faggrupper, leger, sykepleiere, hjelpepleiere, ingeniører og teknisk personale, nå er samlet på den ene side, og et ekspanderende sikt av markedsstyrte ledelsesbyråkrater med bunnlinjen som høyeste verdi på den andre. Det er til dels to forståelsesmåter som her støtter sammen. En festet til den kliniske livsverden med dens hippokratiske trekklang, helbrede, lindre, trøste, og en festet til ulike byråkratiske styringsmodeller basert på det kvantitativt målbare. Disse vil begge forefinnes i moderne offentlige samfunnsinstitusjoner, men det trengs en annen balanse enn i dag. Den nye profesjonen av bunnlinjen for byråkrater har i senere år trengt seg inn i det norske systemets bærende samfunnsinstitusjoner. Sykehus, barnehage, skoler, høyskoler og universitet, og med institusjonsforvitrende følger. Denne profesjonens ganske motstandsløse og til dels ukritiske fremrykning skyldes også at kritikerne kanskje for lenge ikke har tatt på alvor at disse samfunnsinstitusjonene ikke bare skal styres, de må også ledes. Men de må ledes med en anerkjennende respekt for den faglige kompetanse som er deres basis, deres sjel. Utfordringen er å unngå enkle løsninger selvfølgelig i dagens samfunn, men å gi en tidsmessig utforming av det som i det norske systemet gjennom de siste generasjoner har vist seg som en bærekraftig, men spenningsfull konstellasjon av markedsøkonomisk regulering, byråkratisk effektivitet, vitenskapelig faglighet og politisk planvilje. Og med tidsmessig menes ordninger som faktisk er på høyde med vårt samfunns vitenskapelige og demokratiske nivå. Det er bare slik den skandinaviske samfunnsmodell, som i et sammenlignende perspektiv har vært en utvilsom suksess, kan bli noe mer enn en sak for historien. Takk for oppmerksomheten.